Mark of the beast. It is abandoned. Faen, jeg finner ikke telefonen min. Faen. Alle reiser opp. Det er ingen forlater dette jævla rommet før jeg har funnet den jævla telefonen min, for faen. Trenger telefonen min. Mange som mister telefonen sin. Men om du bruker Google, og det gjør jo flertfarten av folk, så hvis du har lyst til å finne telefonen tilbake, så må du først og fremst ta din egen Google-konto. Og hvis du er en plass hvor det bare er tre personer i et rom, og du må være plass, for eksempel, så er det en måte man gjør det. Å finne My Device, så trenger man. Og ta på desktop-site på sin telefon. Hvis du har PC eller en datamaskin, så er det dette. Det som skjer når du tar bruke desktop-site, er dette. Som du ser, så er det ingenting som du har. Og nå, som du har desktop-site, har du dette. Altså, det er flere muligheter. Masse som er fjernet fra mobilen. Og det går derfor ikke an å finne den siden jeg skal finne nå. Jeg bruker en mobiltelefon og Chrome, og ikke ta på desktop-side, så er det ikke mulig å spore. Nå er det akkurat som en datamaskin, så hvis du bruker en datamaskin, så gjør du tilbake. Find my device-loggen. That the name was then used to create a legal copyright and intellectual property. Så telefonen går litt skrikt for å vite den her NFT-en. Hva synes du om en mann som har en utviklende jobb? Er jeg sweet? Hvis du ikke hadde gjort som jeg sa, trykket på de tre knappene som er oppe i hjørnet, tre knapper, det er bare tre knapper der, så hadde du ikke kunnet gjort dette. Se, nå finner jeg min device. Hvor er jeg igjen? Hvor er det jeg er? Hvor er det jeg er? Jeg holder på å lage Killuminati NFT-serien min nå. Og Illuminati NFT SOL-serien min også. Og sånn disse og alle de jævlene som treper alle. Sånn som Jonas Gahr Støre. Hæ? Jævla svin. Se det. Så det samme skal du gjøre på din telefon. Men hvis du for eksempel du kan ta så fronte pipe også. Fronte pipe. Ikke reise den. Men ikke sant, hvis jeg ville at jeg skulle få noe på en annen måte, så tar jeg på den. Play sound. Så da piper det. Dun, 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 dun. Men, hvis det er en plass du er, og du ikke finner telefonen din, og du har noe på telefonen din, som ikke noen må finne, har du to muligheter. Lås den, hvis du tror du kommer til å finne den igjen. Eller skal du slette den. Det er de valgene du har. Hvis du låser den, så kan du låse den opp igjen. Men det kan alle andre også. Det finnes metoder. Sletter du den, så er det borte. Ta det borte og mister telefonen. Men informasjonen på telefonen er vekk. Kjører du den? Det er informasjon på telefonen der, men du har mistet den. Det er ditt valg. Dette er Grønne Digitale Produkter og Tjenester, som viser
hvordan finne telefonen hvis du har mistet telefonen i et rom med noen andre. Har du bare Android-telefon til rådighet, så må du bruke desktop site. Eneste grunn til at du ser at min telefon finner min telefon nå, det er fordi at det er min telefon. Hvis jeg hadde brukt noen andre sin telefon, så hadde jeg funnet de sin telefon. Over ut.